Omvendt statistikk. Vi fortsetter nå med kapittel 5 og skal se på noe som kalles standardisering, og det er i forbindelse med normalfordelinga vi snakker om standardisering i dette kurset, og skal se på definisjonene i den sammenheng. Så det er normalfordeling som er da temaet, og dem kan vi da dele inn i normalfordelinga som ikke er standardisert, og normalfordelinga som er standardisert. Og vi kan alltid gå fra en ikke standardisert situasjon og over til en standardisert situasjon. Og det er det som er temaet i denne videoen her nå. Det grunnleggende spørsmålet som vi ofte stiller er hvordan regner vi ut integralet, det vil si sannsynligheten da, i dette tilfellet at x er mindre enn 2, når vi har en sannsynlighetstetthet som er normalfordelt. Det er det store spørsmålet som er tema i denne videoen her. Jo, vi kan på den ene måten bare regne ut for hånd, men det er litt teknisk matematisk. Og siden dette her ikke er et matematikkurs, men derimot et statistikkurs, så dropper vi det integralet og regner ut integralet for hånd. Vi gjør det på andre måter. Så for å slippe å regne ut det integralet for hånd, så har vi alternative måter å gjøre det på. Det ene er tabelloppslag, og det er i den sammenheng vi må standardisere, altså gå fra x-variabel til z-variabel om du vil, altså det er skalering, eller mer presis, det er variabelskifte. Og det er dette som er hovedtemaet i denne videoen her, tabelloppslag og tilhørende standardisering. En annen måte å gjøre det på er å regne ut i GeoGebra, eller i Excel. La meg bare si en liten kommentar før vi går videre. Det å gjøre det ved tabelloppslag er kanskje litt gammeldags. Gammeldags og kanskje litt avleggs, kan vi si òg. Men det er likevel viktig at vi går gjennom det, fordi at det her med standardiserte normalfordelinger er så viktig at det å bare kjenne til terminologien er viktig når vi har gjennomført et kurs som vi nå er i gang med å gjøre. Men når vi faktisk skal gjøre og regne integralene, altså når vi faktisk skal regne ut sannsynligheten da, når vi har en normal sannsynlighetstetthet, da bruker vi nok heller GeoGebra eller Excel i praksis. Eller kalkulator. Og det er det vi skal gjøre når vi skal se på egne videoer for det. Men akkurat i denne videoen her så er det dette og tilhørende standardisering som er temaet. Litt teoretisk blir det, men det blir mer kjøtt på beinet når vi i andre videoer skal se på konkrete eksempel på dette her. Og det her er altså mest en teorivideo. Definisjon. Det standardiserte normalfordelinga er altså en normalfordeling, en stokastisk variabel som har en normalfordeling som har altså en forventning som er lik 0, og et standardavvik som er lik 1. Det er det vi mener med en standardisert normalfordeling. Så hvis en stokastisk variabel x er normalfordelt, og vi har da en forventning som er lik my som er lik 0, og en varians sigma i andre som er lik 1, da er normalfordelinga altså en eksplisitte tetthetsfunksjon gitt ved denne formelen her nå, og det er det som kalles den standardiserte normalfordelinga. Dette har altså fått et eget navn, og la oss se da på den generelle normalfordelinga som vi har sett på tidligere, nemlig at dette her var altså den normalfordelinga som vi har sett på i en tidligere video. Og eneste forskjellen vi har her nå, ser vi at når vi setter my lik 0, og når vi setter sigma i andre lik 1, så ser vi at når den der har på en måte da blitt 0 der nå, og den sigmaen der er bare 1, så da er det bare 2pi som overlever der. Så du ser at det følger jo direkte derifra. Så da kan du igjen spørre spørsmålet, ja, hva er vitsen med å gjøre så stort nummer ut av dette her? Jo, fordi at normalfordelinga er så sentral, og det her er et så viktig spesialtilfelle. Det er et viktig spesialtilfelle av den generelle normalfordelinga som er definert sånn på denne måten her. At det er viktig at vi kjenner til denne formelen her, og kjenner til terminologien standardisert normalfordeling. Så standardisering. Det er altså en skalering, om du vil.
eller ett variabelskifte. La oss se litt på detaljene. Om vi har da en tetthetsfunksjon og en stokastisk variabel x, og at den stokastiske variabelen x har følgende normalfordeling, så har vi da en sett her nå, da vi omskalerer via akkurat denne måten å gjøre det på, slik at vi da får en z-variabel her, der vi tidligere hadde en x-variabel der nå, og så har vi da en tetthetsfunksjon med z-variabel her, og der vi tidligere hadde da en x-variabel her nå. Og det er altså at vi kan gå fra x og over til z ved å trekke fra y og dele på sigma. Så i det ene tilfellet her så har vi altså en x-variabel her, og da har vi en tilhørende tetthetsfunksjon som er en funksjon av x. Og vi kan gå da fra den x-variabelen og over til z-variabelen. Og da ser vi at i z-variabelsammenheng, den skal vi da ta rød, så ser vi at da blir det z som er på x-aksen her, og f av z her nå. Da ser vi følgende. Om vi da for eksempel har at standardavviket, som da er et typisk mål på hvor brei den funksjonen er, så, og i tillegg så ser vi at da vil tilhørende tetthetsfordeling i Z-verden, da vil den være 1, for det er sånn det er per definisjon eller per konstruksjon, at vi da ønsker å finne den tetthetsfunksjonen som tilsvarer da et standardavvik på 1, slik at den bredden her er akkurat 1, og hvis vi da for eksempel har i en x-verden her, har en forventning litt mye lik 3, og det ser vi jo herifra, at forventningsverdien, tyngdepunktet om du vil, det er da e av x som er lik mye, som er da lik i dette tilfellet 3. Men i det tilfellet her med i z-verden så ser vi at da har vi flyttet variabelen akkurat til y-aksen her, slik at der er e av z lik mye, lik 0. Så vi har flyttet den altså akkurat til y-aksen, og da ser vi at forventningen i dette tilfellet er lik 0. Så det betyr at det å gå fra x-verden til z-verden, da har vi gjort et variabelskifte, en skalering, og det er to ting vi har gjort. Det ene er å trekke fra my, og det geometrisk sett så tilsvarer det å flytte den der inn, slik at tyngdepunktet kommer akkurat på y-aksen her nå. Så det er det tilsvarer å gjøre dette her. Så hvis vi tar da oransje her, og sier da sigmaen, det å dele på sigmaen, jo da vil altså den halvbredden her, som da er 1,4 her nå, den vil nå bare gå til 1. Så vi har på en måte presset den litt sammen, så vi har liksom presset den litt sammen der og inn der nå, slik at den har blitt smalere, men da blir han også blitt litt høyere. Fordi at arealet under begge tetthetsfunksjonene, både under den der og under den der, må jo være like igjen. Og det eneste vi har gjort her er en skalering. Og hovedpoenget med den litt kompliserte skaleringen her er at dere skal vite det at det her tilsvarer noe geometrisk. Og for å gjenta meg selv, det å trekke fra my betyr rett og slett å bare flytte den der, slik at den kommer akkurat på y-aksen. Og dele på sigma, det betyr rett og slett å skvise den litt sammen, her nå, slik at den der ikke blir 1,4 lenger, men at den derimot da bare blir 1, sånn som den blir der nå. Og når vi har gjort den forflytningen, eller translasjonen om du vil, og skvisingen, da kommer vi i z-verden om du vil, eller med en z-variabel, som har da de egenskapene som en standard normalfordeling har, nemlig forventning lik 0 og bredde lik 1. Standardavvik lik 1. Så, så ser vi at standardisering, da har vi en fordeling som settes, som flytter slik at den er symmetrisk om y-aksen. Og da ser vi at her ser vi at den blir symmetrisk om y-aksen, så da ser vi at det er lik den veien og den veien i forhold til da y-aksen. Symmetrisk om y-aksen. Fordelingen, det vil si grafen, er da smalere og høyere. Vi har da forflyttet den slik at den kommer akkurat til y-aksen her, altså vi har flyttet den der litt til venstre, altså trukket fra y, og vi har da delt på sigma, og delt på sigma betyr å skvise den sammen, på en sånn måte at den
halvbredden her, som da er 1,4, den da skvises så mye at den halvbredden her blir akkurat 1 sigma lik 1. Så det der og det der har altså en geometrisk tolkning. Og det er fortsatt sånn at det totale arealet under grafen er fortsatt 1 for begge to, så sannsynligheten er bevart, kan du si. Og da ser vi at det betyr at arealet under den grønne grafen her og arealet under den røde her nå, det arealet her under grafen er lik 1, og det er også det, her skal være grønt, og også det arealet her, det er da lik 1. Sånn må det være hvis dette skal være en gyldig tetthetsfordeling, og tilsvarende hvis setten da skal være en gyldig tetthetsfordeling, så må det ha denne egenskapen der. Og det har det per konstruksjon. Så matematisk så betyr det at i Z-verden her så er da forventninga av den skalerte variabelen Z, den er da lik 0, og variansen til den nye skalerte variabelen, den er da lik 1. Og det er noe som vi kan bevise. Så la oss prøve å gjøre det, et bevis for at E av Z er forventning av Z er da er lik 0. Husk også at vi vet at utgangspunktet da er at E av X er lik my, og at vi har at variansen av x er lik sigma i andre, det er noe vi vet. Og så i tillegg må vi huske på at z-en skaleres på følgende måte. X, og så trekker vi fra my, det betyr å flytte grafen da, til y-aksen, og dele på sigma, da skviser vi grafen sammen slik at den har en halvbredde, om du vil, eller standardavvik på 1. Så da regner vi ut i av set, sett inn for setten, og for at setten blir da det der. Og nå må vi da bruke de regnereglene som vi har lært om i en tidligere video. Så det første vi gjør er å sette den der utenfor, for sigma er bare en konstant, og da kan vi sette den utenfor slik at den kommer hit. Og så må en da virke på den stokastiske variabelen, og en må da virke på konstanten my. Og når vi gjør det, så ser vi at når 1 virker på den, så får vi e av x. Ja, men det vet vi jo er my. Og så vet vi jo også at e av my, e av en konstant, er bare konstanten selv. Slik at vi har brukt av her at e av my er bare my selv. Når vi setter inn det, så ser vi at da blir den der er my, og myen er også selv da. Og my minus my er 0, så da blir dette her 0, sånn som vi påstod. Så det er jo sånn den setten der per konstruksjon er, slik at vi oppnår nettopp disse egenskapene der. Så bevis for at variansen til Z er lik 0. Da tar vi variansen til Z som vi skal regne ut. Vi setter inn igjen da, for den stokastiske variabelen inn i variansen. Bruker regnereglene til variansen, som sier da at den konstanten der kan vi sette utenfor, men da må vi huske på å kvadrere. Og da husker vi på at definisjonen av varians var altså avvik i andre. Og derfor så blir det den sigmaen der som kommer ut da, blir da i andre. Her nå, det er viktig å huske på. Så lar vi variansen virke på x, og variansen virke på my. Og da vet vi at vi har at variansen til x her nå, når den har gått dit, den er jo bare sigma i andre. Og så vet vi også at variansen til my og variansen til en konstant er 0. Fordi at en konstant varierer jo ikke. En konstant har jo ingen variasjon. En konstant er konstant hele tiden, ingen variasjon. Så av den grunn så er den der lik 0. Så da ser vi at den variansen der er da sigma i andre, mens den variansen der er lik 0. Og da får vi at det er bare den og den som overlever, og sigma i andre delt på sigma i andre, det er lik 1. Og da har det den skalerte variabelen sett akkurat den egenskapen som vi annonserte at den vi ønsket at den skulle ha. Så nå har vi bevist det matematisk. Så for å oppsummere, normalfordeling, det deler vi inn i ikke standardiserte normalfordelinger og standardiserte normalfordelinger. Nå er det sånn at vi alltid kan komme oss fra standardisert, ikke standardisert, til standardisert ved å bare gjøre de skaleringsvariabelskiftegrepene som vi har nevnt i videoen.
Så hvis vi er i x-verden om du vil, eller har en ikke-skalert stokastisk variabel x, så er den tilhørende tetrisk funksjonen generelt da gitt ved den her, ved en eller annen sigma som kan, i kvadrat, som kan være hva som helst, og en eller annen my, som kan også være hva som helst, av reelle tall. Og da ser vi at forventningen til x, det kalles my, det er da bare en symbol for en konstant. Så vi skal regne på konkrete tall på dette her senere, men prøv også å bli med på disse her teorivideoene her nå, der vi gjør de teoretiske overblikkene, fordi at den oversikten og den grunnleggende teorien trenger vi når du skal gjøre konkrete ting og sette my lik et tall, for eksempel 2,3. Og tilhørende variansen, den kaller vi da bare sigma i andre, der sigma altså er en parameter, en konstant. Og for å komme oss da til z-verden, så tar vi og trekker fram y, det er altså den myen der, og så deler vi på sigma, det er den sigmaen der nå. Og når vi gjør de to grepene, som grafisk det tilsvarer å flytte grafen og skvise grafen, og når vi har gjort de to grepene, da får vi altså en tilhørende tetthetsfunksjon som tilsvarer da at vi kan se at vi har bare en z i andre der, som tilsvarer at vi har sett bort fra den der. Og igjen da, hvis sigmaen i andre lik 1 i den skalerte, for den skalerte variabelen, altså vi kan skrive mer presist at variansen til z er da lik 1, da betyr det at vi kan sette den der, om du vil, lik 1, det tilsvarer det spesialtilfellet. Og derfor så kan vi se på at det her er da generelt, mens det her er da et spesialtilfelle. Spesialtilfelle av det generelle. Spesialtilfelle når my lik 0 og sigma i andre lik 1. Så i den z-verdenen er forventningen lik 0, og variansen er lik 1. Så det er i denne sammenheng her, vi har det vi kaller et tabelloppslag, og vi skal se egne videoer på hvordan det fungerer med tabelloppslag. Men selv om, som nevnt tidligere, at tabelloppslag er kanskje litt avleggs, siden vi bruker GeoGebra og Excel, så er det likevel viktig å vite om terminologien og begrepet på hva vi mener med standardisert normalfordeling. Fordi normalfordeling er så sentralt, og det spesialtilfellet her er også så viktig, at vi er nødt til å kjenne til begrepet og dens egenskaper, og kunne gjøre tabelloppslag for å forstå hvordan det fungerer, selv om vi i praksis veldig ofte bruker GeoGebra eller Excel. Så sannsynligheten å regne ut da når vi har en normalfordeling, som vi har i det tilfellet her, en generell normalfordeling, og regne ut en sånn sannsynlighet, det kan vi regne ut på flere måter. Vi kan regne det ut for hånd. Det er teknisk matematisk. Det dropper vi i dette kurset, for dette her er et statistikkurs og ikke et mattekurs. 2. Tabelloppslag. Da må vi standardisere, gå fra x-verden til z-verden om du vil, som matematisk betyr at vi gjør en omskalering, eller mer presist et variabelskifte. Og det er i den sammenheng her vi gjør tabelloppslag. Men mer moderne, som vi er i dag, er å bruke GeoGebra, og vi skal bruke Excel når vi regner ut sånne ting i praksis, selv om det er viktig å kjenne til tabelloppslag og tilhørende standardisering.